Hei Internett! I dag skal jeg ta en titt på GTX 980 Ti, og jeg skal ta en titt på MSI sitt versjon av kortet. Dette her er et av Norges mestselgende gamingkort. Det er, noen kan argumentere med at det er et av de beste kortene til gaming per i dag. Spekmessig så har Titan X en litt mer umf, men i diverse tester som har blitt gjort, så kommer faktisk 980 Ti ut som et bedre kort. Jeg skal titte på MSI sin versjon av det, som er et av de mest populære kortene. Og vi vet at 1070 og 1080 er annonsert, og vi skal ta en titt på det, men vi synes det er veldig greit å ha en referanse, siden vi ikke har en video på dette, så vi skal ta en video av 980 Ti. Det er en del 980 Ti-kort på markedet i dag, og MSI har et av de bedre kortene, synes vi, og de skiller seg litt ut på et par punkter. MSI kommer som regel med en egen backplate som er utrolig pen. Når du setter kortet inn i maskinen, så får du CMSI og du har logoen og sånne ting rett på. Det har jo Twin Froser viftene, som er veldig, veldig gode. Det er veldig, veldig raske Torx-fans, og disse under idle load så er disse her helt stillgående. De har også vanlig det vi forventer bak her. De har DVI, det er 3 ganger DisplayPort, og det er en HDMI-port på den. Og alt kommer med beskyttelse, så du ikke trenger å være nervøs for at du skal ødelegge kortet når du tar det ut av esken. Jeg har satt inn kortet i streaming-PC-en min med spekk i beskrivelsen, så dere kan se hva slags spesifikasjoner vi kjører på. Så nå skal vi ta en titt og se på GTA 5 og hvordan det kortet her oppfører seg når vi kjører alt på maks. Som sagt, vi skal kjøre starten, første biljakten du kommer i GTA her, og dette her er jo et spill som krever ganske mye av dette spillet krever ganske mye av maskinen du kjører, og da er 980 Ti et kjempekort å velge. Resten av maskinen ser du i beskrivelsen under, men for enkelhet sin skyld. Dette er en Intel Core i7-5820K-2011-socket CPU. Det er et X99A hovedkort. Vi kjører en SSD M2-disk, og det er 16 GB DDR4 RAM ellers i maskinen. Kortet, som sagt, det er et 6 GB DDR5 RAM-kort, noe som det som regel er på disse GTX 980 Ti-kortene. Det kjører på en rundt 70 grader, det loader på der det skal loade, og vi har en rundt 60 FPS snittet hele veien. Veldig, veldig lite hvis ingenting med screen tear screen delay eller noen ting. Det oppfører seg nydelig hele veien i spillet. Så dette her er absolutt et kort som vi kan anbefale til gaming. MSI har levert et produkt som fungerer akkurat som vi forventer at det skal gjøre. Det har masse spennende features, og er et utrolig pent kort å se på. Det gjør seg veldig, veldig fint inni et kabinett. Som sagt, kort leverer, og det håper jeg dere så. Hvis dere synes denne videoen var fin, pass på å trykke på like-knappen. Gjerne abonner, og skriv i kommentarfeltet under hva dere synes var bra, hva dere synes var dårlig, hva dere vil at vi skal gjøre neste gang. Anything goes. Ha en fantastisk dag videre. Hei Internett! I dag skal jeg ta en titt på GTX 980 Ti, og jeg skal ta en titt på MSI sitt versjon av kortet. Dette her er et av Norges mestselgende gamingkort. Det er, noen kan argumentere med at det er et av de beste kortene til gaming per i dag. Spekmessig så har Titan X en litt mer umf, men i diverse tester som har blitt gjort, så kommer faktisk 980 Ti ut som et bedre kort. Jeg skal titte på MSI sin versjon av det, som er et av de mest populære kortene. Og vi vet at 1070 og 1080 er annonsert, og vi skal ta en titt på det, men vi synes det er veldig greit å ha en referanse, siden vi ikke har en video på dette, så vi skal ta en video av 980 Ti.
Det er en del 980 T-kort på markedet i dag, og jeg må si har et av de bedre kortene, synes vi. Og de skiller seg litt ut på et par punkter. MSI kommer jo som regel med en egen backplate som utrolig pen. Når du setter kortet inn i maskinen så får du se MSI og du har logoen og sånne ting rett på. Det har jo Twin Frozer viftene som veldig, veldig gode. Det veldig, veldig raske Torx-fans. Og disse under idle load så disse her helt stillgående. De har også vanlig det vi forventer bak her. De har DVI, det tre ganger DisplayPort, og det en HDMI-port på den. Og alt kommer med beskyttelse, så du ikke trenger å være nervøs for at du skal ødelegge kortet når du tar det ut av esken. Jeg har satt inn kortet i streaming-PC-en min med spekk i beskrivelsen, så dere kan se hva slags spesifikasjon vi kjører på. Så nå skal vi ta en titt og se på GTA 5 og hvordan det kortet her oppfører seg når vi kjører alt på maks. Som sagt, vi skal kjøre starten, første biljakten du kommer i GTA her, og dette her jo et spill som krever ganske mye av spillet krever ganske mye av maskinen du kjører, og da en 980 Ti et kjempekort å velge. Resten av maskinen ser du i beskrivelsen under, men for enkelhet sin skyld. Dette en Intel Core i7-5820K-2011-sokket CPU. Det et X99A hovedkort. Vi kjører en SSD M2-disk, og det 16 GB DDR4 RAM ellers i maskinen. Kortet, som sagt, det et 6 GB DDR5 RAM-kort, noe som det som regel på disse GTX 980T-kortene. Det kjører på en rundt 70 grader, det loader på der det skal loade, og vi har en rundt 60 FPS snittet hele veien. Veldig, veldig lite hvis ingenting med screen tear. Screen delay eller noen ting. Det oppfører seg nydelig hele veien i spillet. Så dette her absolutt et kort som vi kan anbefale til gaming. MSI har levert et produkt som fungerer